si at en sånn, han får lov å ta ned kula, vende opp hver eneste gang. Det er nødt til å gå tett opp i han. Og hør nå, den stopperen her, som er på motsatt siden av ballen, han må tettere, pluss Stian i dette tilfellet, eksempel på tavla. For bekken på siden har ofte vært for å støte opp i den siden med. Er vi, skjønner vi meg da? Vi er nødt til å være tettere med stoppera, det er for lang avstand mellom dere. Vi er nødt til å gå opp i han. Så har vi et problem til. Når ballen spilles opp til han da får vente opp, så er det ofte, når noe har gått opp i her, så blir vi for breie vindreløpere, så er hele gata opp til de to spissa leder. Så enten må vi smalere vindreløpere, ellers må vi faktisk ligge med dem og gå med vindreløpere her, og da får vi problemer her sånn. Og da må kanta ned. Forstår vi det? Så når Moa er oppe, ikke gå opp Moa før ballen er på vei til den, men når han er oppe, så vil jeg ha innerløpene smalere. De er farlige på kombinasjonsspill, men de er først og fremst farlige på innlegg. Innleggene kommer ofte. Redde målet kommer fra sidebekk. Og da er mitt spørsmål. Johnny eller innerløperen? Den spiller opp her, og så får den spille av støtte til sidebekken. Den som er nærmest av vingen og indreløperen er nødt til å ta deg, men jeg synes vi faller for langt inn i egen boks med indreløpera. Sånn at det er bedre å få forstyrret innlegget enn at vi skal følge 100 folk inn i boksen her. For vi detter så langt ned at vi er 4 forsvarsspillere og 2 indreløpere i egen boks. Så får vi å stå prikket, og de slår de. Motsetning til oss, så slår vi kanonkuler, og den lemper den inn. Og nå kan det ikke være noe bombe for deg, Tom, at han, Fride Jonsson, prøver å isolere seg en mot en på deg på bakre. Og der hedder den ballen i krysset. Og vi står, akkurat som jeg snakket om Ålesund gjør, i pølsekø og ser på ballen. Og vi greier, altså de har 5 innlegg og 3 mål. Så har vi en sjanse utenom det. Når det er 0-0, så har vi ledet i 3-4-0 i målsjanser. Men jeg har sagt at sånn er Ungdomsligaen, sånn er Ålesund, de er solide, og de er mannfolk. Vi er nødt til å stå imot i duellspillet. Alle 50-50 baller langs bakken vinner dem. Vi er alene med keeper. Vi har dødballer som danser på streken. Dem offrer seg, putter den inn, 1-2-3-0. Vi står og ser på. Johnny, glimrende første touch, og så skal du skyte på andre touchen. Altså, vi har ikke tid til å holde på sånn. Dette er en fucking difference between second and first division. Vi er gode nok mellom 16-meter, er gode nok i spill, men vi bare er voksne i begge 16-meter. Så må vi nekte innlegg. De kan, tenk hvor mye rom der, den får å gå opp. Med venstre stopper, helt hit. Bekken er her. Så bekken vår blir opptatt av deres bekk. Og så er to spisser her inne, og så går de helt opp her med motsatt bekk. Så foreslår vi innlegg her, og så kommer det 4-5 mann pluss indre løpere oppe i boksen. Hvis vi greier å vinne den og klarer det, vi har så mye rom med dette laget. Altså, det er like enkelt som å skape sjanse på Rosenborg. For de etterlater seg så mye rom. Men når vi da klarerer så dårlig og ikke vinner andre baller, så får vi dem på oss om igjen og om igjen. Så synes jeg at vi henger for mye med huet etter 1-0. For da har vi hatt taket på det. Så må vi stå opp og tåle det psykologien i det, i forhold til at vi leder 3-4-0 i målsjanser, alene med keeper, corner, danser på streken, og så får de en tilfeldig gold linjemann minkemål, og så henger vi med huet etter det. Det tar et halvt sekund å score et mål. Vi får ikke gjort noe med det som har vært. Her er det fortsatt muligheter til å ta poeng. Men vi må opp i Gaie Fridjonsson. En opp, og så må Bekka smalere. Og hvis vi har vært oppe med Bekka ikke rekker ned, så må i hvert fall de to andre. For vi er 3-2 allikevel, gutter. Skjønte vi det når jeg tok det på tavla her nå? Så må indreløperen, hvis Johnny Mesut tar seg av dem sidebekk, da må indreløperen vår støte i Oddbjørn Lie og Grønner som slår innlegget. Hvis det er omvendt, så må indreløperen følge bekken og spise vinga og ta ut støtta. Skjønner vi forskjell på det? Og dette har vi visst om å jobbe med hele uka. Og tenk når de har stoppera sine oppe midt på vår halvdel og mye rom der, gutte. Hvis vi vinner ball. Men vi må være tøffere og se en ting til. Når vi slo det siste innlegget nå fra Jon eller Stian,
så er det ingen av oss inni der. Når dem er der, så er det 4-5 rød, og så er det tarmet i der hele tiden fysisk, og andre baller og trøkker den inn. Vi er guttelag, religiøse, inni der i forhold. Dem er mye mer kyniske enn oss, dem er inni der det gjør vondt. Forskjellen er inni 16 meter, ikke en dritt ellers, men det er der det avgjøres fotballkamper. Så lærer av det, og så tar vi dem ut og gjør det samme offensivt som vi har gjort, bare at vi må være litt mer effektive, men vi må skjerpe oss defensivt. Så når vi har presset høyt og ikke rekker det, så må vi ligge mer kompakt defensivt, men dere glemmer å presse ballfører når vi ligger lavt. For det er bare én støtte, og så bare lemper de dem inn. Og så må vi slutte å stå og titte på ballen. Du må ha kontroll på mannen din. Hele tiden går de på blindsida, han tieren Fridjonsson, for å isolere en mot en mot Tom. Eller på andre siden mot Stian. Da kan det ikke være noe bombe for dere, men dere lar det hoppe opp. For dere står sånn, og så kommer han bak dere, står dere sånn. Gjør sånn da, så løper han rett i kroppen på deg. Så må det gå an nå for den bekkfireren og ta seg av de to stoppere, nei, de to spissa. Men for alt for mye, ta ned, snu opp eller legge av støtte. Så må den midtbanetreeren nå greie å være smalere og vinne andre baller og skjære av støtte akkurat som spissa når de to spissa legger støtte. Så er det ikke noe bombegutta at det med treeren sin her, når vi mister press på ballfører, så spiller de konsekvent inn sånn på Castro eller Carlsen og ut til sideberg. For vi ligger ikke ballsida. Vi kommer her, så låt den spille sånn. Og når han går oppi, så må dere to smalere. Før han får ballen, og Moa går opp sånn, vent litt med å gå opp Moa. Men når han går opp da, så må vi smalere. Og så må dere tørre å stå opp litt bak her. For her sånn får de to. Nå ligger vi sånn, og så får en lov til å snu opp, og en stikker sammen med disse. Det er den utfordringen vi har. Er dere enige i det? Ja. Og sånn vi spiller, så gambler vi på at vi etterlater rom foran stoppera våre, i og med at Moa presser opp. Alternativet er jo at Moa skal ligge som anker, men da kommer vi aldri opp i deres anker. Det kan vi gjøre. Hvis vi ligger lavt press med oss, så trenger ikke du støte i han. Når vi ligger i femmer, så bør ikke du støte opp i der så tidlig. For da kan jo David komme ned, ikke sant? Når Moa gjør det, så må vi bare ligge litt smalere med indreløpet. Ja, det er det jeg har sagt flere ganger om. Er sånn, det er helt rett. Men den situasjonen som vi snakket om på treningen denne uka her, der hvor Kim blir dratt ut når Castro drar på det løpet der. Du tenker... Castro kom. Nå har Lindbecken her... Jeg visste deg litt. Jeg får ikke høre på. Ja, dritt. Her. Ja, når Lindbecken har ballen, så går det på... Hvilken Lindbeck? Høyre? Ja. Han har ball. Han står høy, de vinner opp stoppera, og så drar han med seg Kim sånn, ja. Så har vi et problem her. Men det er klart når Castro kommer der, og vi ikke har press på ballfører, så skal han følge seg en innerløpig. Det er poenget. Altså, han må følge han. For hvis vi ikke har press på ballfører, hvis vi har press på ballfører, altså, må Henning følge meg dritt i skoene deres, som måtte klare noe på dere to. Hvis vi ikke har press på ballfører, så kan ikke dere slette det løpet. Har vi press på ballfører, så kan du slippe det. Hvis vi ikke har press nå, og han får lov å gå der, og Kim blir dratt ut, så har vi problemer med hvert eneste innlegg. Og så må Becka smalere innleggssituasjon. Og så er dere, jeg vil ikke se redd av deres på innlegg, altså. Den ene, Tom, du tenker dem kryssa, det var på ball nummer to. Første innlegget som blir farlig, så står du 6 meter unna. Du står rett, ja, ut. Du står rett opp og ned. Kom igjen, gutta! Men det skjer offensivt. Ja, bekken er det. Ja. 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 Ja.